Nå er vi i museihagen ved Universitetsmuseet i Bergen. Og der er tre universitetshager. Det er denne museihagen i Bergen sentrum. Og så har du på Milde utenfor byen Arboretet og Bergen botaniske hage, som er en nyere botanisk hage. Dette er den gamle botaniske hagen. Og i anledning rosedagen så har vi tenkt vi må se på noen roser. Og den som går rundt i byen kan da glede seg over for eksempel denne, selv på en regnværsdag. Den er ingen vakker busk, men den er en fantastisk duftrose. Det er den egentlige duftrosen, kan vi si, damaskrosen. Den heter quatre saisons på fint, på fransk. Og det betyr at den blomstrer i alle årstider. Den blomstrer om igjen og om igjen og om igjen. Sånn at selv langt ut på høsten så vil du kunne føle duften på denne. Den er fantastisk, og det er roseduft. Damaskrosen. En rose som er verdt å prøve. Den er ikke veldig lett å få til å bli stor og vital, men på en lun plass så kan den bli virkelig en stor opplevelse. Og den har vært dyrket i minst 2000 år.